Når jeg spiller på denne strengen her, så kommer det en lyd. Og hvordan den lyden høres ut avhenger av mange ting. For eksempel hvor tjukk strengen er, hvor stramt den er spent opp, og hvor langt det er mellom disse to punktene. Så hva tror du skjer hvis jeg halverer strengen? Eller hvis jeg deler strengen inn i tre like biter, eller kanskje fire like biter? Og hvordan avhenger egentlig lyden av hvor lang strengen er? Først så spiller jeg en streng. Hvis jeg måler avstanden derfra til dit og derfra til dit, så er den helt lik. Det betyr at denne her er en halv, og den er en halv, og denne her som er en hel. Spiller jeg den, og den, så hører jeg at de høres veldig fint ut sammen. Og det er faktisk sånn at frekvensen som vi hører, den blir dobbelt så stor når strengen blir halvparten så lang. Frekvens betyr hvor mange ganger noe skjer på en viss tid. Frekvensen til akkurat denne lyden her er 440 Hz. Det betyr 440 ganger i sekundet. Og hvis jeg nå gjør strengen halvparten så lang, så blir frekvensen dobbelt så høy. Og da blir denne frekvensen 880 Hz. Vi sier at lengden på strengen og frekvensen på lyden er omvendt proporsjonale. Nå kan vi leke mer. Dette vi hørte her var en oktav. Men hva skjer egentlig hvis jeg deler den i tre like deler i stedet for to like deler? Og da måler jeg bare hele den avstanden, og så deler jeg den i tre, og så setter jeg den på det stedet hvor det er en tredjedel der, og hvor det er to tredjedel der. Fordi en tredjedel pluss to tredjedel blir jo tre tredjedel, som er hele greia. Hva skjer nå med denne strengen? Og strengen som begynner der og slutter der. Den strengen er to tredjedel så lang som den var, og da blir frekvensen tre todel av det den var, med andre ord, en og en halv gang så stor som den var. Så hvis dette er 440 Hz, så blir dette 440 ganger 1,5, som er 660 Hz. Og det høres sånn ut. Dette er det vi kaller en ren kvint. Hvis dette er en A, så er dette bare en E. Vi kan faktisk høre tre todel, og dette her er tre todel av den første lyden. Vi kan også fortsette denne leken, og vi kan ta dele strengen inn i fire like deler. Så vi lager et skille her, hvor det er en fjerdedel her, og hvor det er tre fjerdedeler her. Da blir frekvensen som vi hører på den korte strengen fire tredjedel av den opprinnelige frekvensen. Så hvis dette er en A, så er dette en D, og det kaller vi for en kvart. Dette er mønstre i lyd. Og disse mønstrene fanger vi med veldig enkle tall. For eksempel så er dette her fire tredjedel, og dette her er tre todel. Så vi kan høre tall, og musikken vi hører rundt oss hver eneste dag er faktisk bare en masse tall satt i system. Masse mønstre som omringer oss hele tiden.